Nå ser vi i hvert fall her, vi skal ta det etter hvert, men at vi har lagt inn tallene fra side 133 da, i boka. Og så har vi lagt inn fastlønn og overtid og alt, og samla lønn og pensjonsinnskudd og alt nedover. Og alle tallene stemmer med oppgaven. Og så skal vi ta den på nytt igjen. 200 gange 1,20 gange 5. Enter. Er lik 200 gange 1,60 gange 5. Enter. Og så skal vi ha samlet lønn. Og samlet lønn får vi ved å trykke på summetegn. Og der er totallønna da til Berit Berblakk den måneden. Men vi får en Ja, det gjør du. Så det kan du godt gjøre. Var det greit så langt? Ja. Så kommer det noe som heter pensjonsinnskudd. Og pensjons, nå skal jeg gjøre det sånn som de gjør det i boka, så har de skrevet 3200 der, og det er greit. Da gjør vi kan, nei, ikke 3200, 32 000. Det er for å vise at pensjonsinnskuddet, det skal gå av 32 000. Det er kanskje mest ryddig faktisk å gjøre det sånn. Da må du ta 32 000 ganger 0,02. Da får du 640. Går det greit, Sanne? Skriver du inn? Flott. Og så skal vi gjøre det samme med den. Men huskeregel her, det er at fagforeninga, de grabber til seg. Det betyr at de skal ha av hele lønna. De skrev jeg bare inn. For det er samme som lønna. Fast lønn, da får du pensjonsinnskuddet. Ja, da tok jeg, flott. Da tok jeg da den prosenten, altså 2% gange 32 000. For du skal betale pensjonsinnskudd. Betaler vi jo 2% hver eneste måned. Jeg gjør også det. Og de pengene kan jeg ta ut når jeg er ferdig med å jobbe, når ingen vil ha meg lenger. Når jeg er ferdig jobbelig og blitt for gammel. Ja, det var ingen medfølelse å få der, nei. Så da Men da skal jeg altså få utbetalt igjen de pengene jeg har betalt inn hele mitt yrkesaktive liv. Pluss litt til, da. Det er ikke stort. 640 kroner måneden, det er ikke mye. Det er derfor de står på et fond og sånn, sånn at de vokser litt, de pengene. Så jeg skal få ut en ganske god pensjon. Ble det født ganske mange Det er ganske mange mennesker på min alder i dette landet, så vi får mindre pensjon enn andre. Det er sant. Frekt. Ingen medfølelse der her nede. Ok. Men sånn er det. Og da ganger vi bare den kontingenten, fagforeningskontingenten da. Den skal også inn, men den skal av full lønn. Alt hun har tjent den måneden, skal fagforeningen ha prosentdel av. Ok. Da kan jeg samle fradraget, og da vil jeg ta den pluss den, for dette er fradrag. Ja, begge de to her. Denne, det som står, nå skal vi se. Hvis vi nå lager en strek under den. Nei, der. Ja, vi kan gjøre sånn. Og lager en strek under den. Så er det altså Dette er jo samlet lønn her. Og så er det fratrekk. Kanskje det var Ja, pensjonsinnskuddet. Ja, det er det jeg får. Jeg betaler inn nå. Nei, nei, nei. Dette er noe jeg hver måned så får jeg lønn, og av den lønnen så skal jeg sette av litt penger til pensjonen min seinere i livet. Nei, bare tok en enkel, det er en enkel strek egentlig. Fordi den bare ser ut som en dobbeltstrek, men en strek under for å vise at herifra
Det, alt det som over her, det hører sammen. Og alt det med fradrag, det henger sammen her. Ja. Så var det vanskelig. Det fikk jeg å legge sammen de to fradragene, for de skal ut av systemet. De har jeg betalt og ferdig med det. Da er jeg liksom i mål med det. Hvis jeg nå gjør sånn, så har vi litt forskjell på de tallene. Så kommer jeg til trekkgrunnlag. Og trekkgrunnlaget det er 36.000 minus de der fradragene. Og det er fordi at de vil ikke at jeg skal skatte av alt hele lønna mi. Jeg kan få lov til å trekke vekk de to fradragene der, på sammen 1180, sånn at jeg får litt mindre å skatte av egentlig. Så nå har jeg tatt altså samla lønn minus fradragene. Da får jeg noe som heter trekkgrunnlag. Da kan jeg beregne skatten. Nå er vi snart i mål. Den gange 34%. For jeg skal betale 34% av skatt. Det betyr at jeg får den lønna her. Den. Minus selvfølgelig skatten, fordi at eller hun Berit Bæreblakk, hun skal betale 11.800 i skatt. Det er jo penger hun ikke får. Dermed så får hun utbetalt 22.981. Ja. Trekker hun laget? Da må jeg ta samla lønn minus fradraget, summen av de fradragene. 11.000, det er skatten. Skal jeg betale den, da skal jeg ta trekkgrunnlaget og gange det med skatten som jeg skal betale. Jeg skal betale 34% skatt. Og da får jeg det tallet. Og da står jeg igjen med utbetaling 22.981. Utbetalinga får jeg ved å ta trekkgrunnlaget minus, for det er det jeg får i lønn, minus skatten. Og det er viktig å ta den der, for jeg skal ikke gå opp der igjen. For de har jo trukket fra allerede. Så jeg skal ikke trekke fra de to, eller jeg må sørge for at jeg har trukket vekk de, og så er det utbetalt 22.981. Berit Berre Blakk får utbetalt 22.981 kroner. I boka står det 22.982. Det er godt gjort. Det er tungvinte greier, men det er jo derfor vi skal prise oss lykkelig over at vi nå har gjort det en gang. Og så, når vi da neste gang skal gjøre det i en prøve eller hva som helst, så har du lov til å kopiere ganske mye for å få det, for å gjøre det lettere for deg selv neste gang. Det var det. Ja, ja.